usikkerhet, tenker jeg også, når, å være i en relasjon med en, en som har veldig mye energi og som mange tiltrekkes av, da. Så sjalusi er også en ting jeg møter mye i terapirommet som seksolog, da. Og det er, jeg tenker, sjalusi er jo en veldig sånn sammensatt følelse. Mm. Ofte så er du redd for å miste noe. Trist fordi du savner et eller annet. Og så blir du sint, for du er liksom redd for at noen skal ta mannen din, partneren din, plassen din, da. Så, men det handler, hvis du har mer av den der selvtilliten og roen i deg selv, så tror jeg det ofte blir mindre, at du sliter mindre med sjalusi, da. Er all sjalusi egentlig en sånn negativ kraft, eller er det visst sunnhetsaspekt i det, eller hva tenker du? Nei, jeg tenker at det er en naturlig følelse vi har i mer eller mindre grad, da. Og kanskje det er litt sunt i en parrelasjon også, å kjenne litt på at shit, nå må jeg holde på partneren min her, jeg må kjempe for partneren min. Ja. Så det kan nok også skape, og i forhold til sex da, det også skape en slags seksuell energi i paret, og du vil på en måte ha den andre å kjempe og gå for den, da. Men det er jo også sånn der, det paradokset her er jo at hvis en ikke-sjalu person utstråler seg samtidig at hvis Jeg er ikke redd for å miste deg. Og hvis du skulle måtte gå og finne på noe annet, så går jeg bare. Hvis du fucker opp et eller annet her, så går jeg bare. Og det er en utrolig sterkt og tydelig signal, som også utstråler igjen veldig mye selvtillit. Så den der... Men jeg har sett veldig mange diskusjoner og tråder på dette med sjalusi, og det er sånn... Og det er veldig sånn der hvordan man angriper det, for noen mener sånn, det skal være litt sjalusi der, for det skal være litt energi, som du sier, og så skal det betyr at det, jeg har ikke lyst til å miste deg, og dette her betyr noe for meg. Så er det den her motsatte vidunderlige effekten også, at du merker at den andre personen er villig til å gå, og er ikke med deg for enhver pris, er også sånn, sånn tankevekkende, tiltrekkende kraft, da. Ja, og så tenker jeg på det når du sier det der med... med avvisning, da. At du på en måte kjemper for partneren din, men hvis du har en partner som hele tiden driver og avviser deg, eller viser veldig mye interesse for andre, så er jo ikke det en god basis for en god parrelasjon. Det skaper bare utrygghet og usikkerhet. Og, men det blir nok litt sånn, noen, vet, på engelsk så kaller man det clinging, at du får en del av den avvisningen fra partneren, men det gjør bare at du liksom streber eller vil ha enda mer, da. Det er merkelig, altså, for det er sånn, all fornuft tilsier jo at hvis du har en partner som er ute der og kikker på noen ting, flørter, helt åpenbart er åpen, eller skal vi si, hvis det går over egne sånn, over grenser man ikke synes er komfortabel med, eller som jeg også synes er sånn bra alltid, gjør partneren din ting som man ikke vil gjort foran deg, for eksempel alt fra samtaler til berøring og sånt. Så det er sånn, hvorfor er det så jævlig vanskelig for mange å gå da? At man blir klingende, at man blir veldig sånn, er det den her frykten for å bli flatt? Ja, det er flokkdyr igjen, tror jeg. Det er frykten for å bli forlatt, avvist. Og, jeg tenker sånn steinaldermenneske i oss da, å bli forlatt eller avvist var jo ensbetydende med død, faktisk. Vi havna utenfor flokken om vi kunne bli tatt av vilddyr. Eller. Ja. Så det er nok faktisk ganske sånn dypt i oss, den her frykten da. Så, men hvorfor det blir sånn, sånn dynamikk i en parrelasjon? Kanskje det handler noe om det samme, da. Frykten for å bli forlatt, og frykten for å kanskje ikke finne noen andre. Ja, for det, hva er det denne frykten bunner ned i? Er det at den andre personen er helt perfekt, altså det er den personen de vil ha, eller er man bare livredd for å havne ut på alene der, og skal begynne på nytt igjen, og begynne fra start inn på Tinder og ut på dates, og fy faen, det virker helt jævlig. Så er det en blanding av de to tingene der, eller er det kanskje mest det siste, eller hva tenker du? Ja, nei, det er ikke så godt å si. Jeg tenker også på, det handler jo mye om hva du har opplevd tidligere, hva kroppen kjenner til, og hvis du har mye usikkerhet i deg, hvis det har vært mye avvisninger fra foreldre eller andre, så er det kanskje enda verre med avvisning, at du blir enda mer klinging. Men hvis du har mer den tryggheten, roen, har gode relasjoner, gode opplevelser, så ja, kanskje du tar valg om å gå da. Og ha den tryggheten på at du kan få det fint uten også. Er det et sånn nøkkelpunkt også, at det her med at som skiller sterke og svake partnere er hvem som greier å sette sånn helt tydelige grenser på hva de finner seg og ikke finner seg. Og at man er veldig redd for at hvis du setter for harde grenser, da stikker den du er interessert i. Ja.
Men det er jo også sånn paradoks igjen der, at hvis du ikke setter en sånn tydelig grense på, sånn, jeg liker ikke at du er ute på nachspiel til halv fem. Det, jeg har ikke lyst til å være som en sånn person. Nei. Hvis ikke du tør å si det, så vil du da ende opp med en person som, kanskje, som er en nachspiel-person som liker å være ute til halv fem, og så tør du ikke å si fra om det, for du er redd for at en person skal forlate deg. Ja. Og du burde egentlig screene ut en person i utgangspunktet hvis det er. Ja. Ja. Og det ser jeg også når jeg har par i terapi, da, at noen par passer rett og slett ikke sammen. Og det er ikke min oppgave å si det, men det er kanskje å vise det. Sånn er det. Hvordan viser du? Eller hvordan, Nei, bare... Altså, de parene som lykkes, da, det er par som er gode team, som forstår hverandres ulikhet, og finner ut av det sammen. De parene som ikke får det til, er de som... er veldig opptatt av å endre partner, som ikke vil godta ulikheten, men som bruker hele livet sitt på å prøve å få mannen sin til å gjøre sånn eller sånn. Og der blir det som regel konflikt. Så det handler i bunn og grunn om å være et godt team og finne ut av det sammen. Og det, noen par gjør det, mens andre passer rett og slett ikke sammen. Da. Sånn er det bare. Så, men det er, hvis man, kan man sette sånn der... Hvor langt skal man strekke ut å være team også, hvis man er sammen med person som liker å feste mye, eller være veldig sent oppe, og ikke nødvendigvis mistenker noe, bare sånn, det er en livsstil som bare, ikke, skal man ikke da, skal man da, man vil jo endre den personen til å bli, kvitte seg, men skal vi si uvane sine, det kan være alt fra liksom, livsstil, kosthold, interesser, pengebruk, du vil jo endre parten til det bedre, men skal man, altså, skal man da sette grenser på sånn, nå vil jeg at liksom, jeg er drittleier at du bare spiser dritt, er oppe til halv fem og bare interessert å spille golf, aldri gjør noe med meg. Så ikke jeg er ikke interessert for det i forhold. Skal man ikke prøve å endre partneren sin til at man kommer, at funker da, eller skal man bare godta alle disse tingene her? Nei, det tenker jeg ikke en skal godta hvis en ikke vil det. Så det er jo sunt å ha krav, men igjen da. Man skal være team da. Ja, er du et godt team? Når ting blir vanskelig, samarbeid dere, prøver å finne dere ut av det sammen, løse det. Men samtidig så er det noe med å godta, akseptere en ulikhet, og prøve å forstå den andre. Men er det en stor egoist som ikke vil jobbe som et team, så er det vanskelig å få til en god parrelasjon. Jeg kan si for det vanskeligste.